egen patros. Mine venn, du møter dem stadig vekk, hele grisen. Så ja, de gjør meg svært ikke glad. Og når det går så mye som 2 uker uten å møte en eneste igjen, da bruker jeg å bli nesten deprimert, altså. Rett og slett litt trist og sånn. Og nå fulgte jo dessverre de der med. Men det spiller ingen rolle. Jeg skal ned. Ja, stemmer. Det er derfor jeg flyttet på ting, at jeg trenger spaden min. Nå har jeg brukt mye utstyr i det siste, sånt. Når den der reparasjonen nærmer seg, da... Oi, det er ikke akkurat noe jeg ser frem til. Jeg hater reparering. Det tar så sykt lang tid. Med mine former er det ikke akkurat, som sagt, advanced eller noe. Det er bare enkle former, men de funker jo, så nå må vi bare mine litt. Så jeg føler, selv om jeg har alle tingene og sånt jeg trenger, at det er som å starte på nytt. Rett og slett. Og jeg liker denne. Jeg liker jo faktisk Flower Forest Biome veldig godt. Og jeg hadde ikke trodd at jeg skulle finne noen sånn ordentlig Flower Forest i denne verden. Så jeg er bare kjempelykkelig. Og jeg hører jo selvfølgelig at her er det kanskje en hule-ish et sted. Og det er jo spennende da, ikke sant? Jeg er ikke sånn kjempeglad i mine, men må man, så må man. Så sånn er det bare. Skal vi se, ja. Jeg trenger jo uansett gravelian, men jeg er ikke direkte ute etter det akkurat nå. Aha! Og vi begynner jo å nærme oss det i 11, som da er trygg diamantnivå. Og med trygg da, så mener jeg at hvis man kan selvfølgelig mine litt over det, men det er ikke sikkert at man finner diamanter. Og man kan selvfølgelig mine under det nivået, men det er da, skjønner du, det er mye større sjanse for at man møter på lava, men da over seg, eller direkte renner på seg, og da er det direkte død. Så det er jo det nivået som den dag i dag er likt som på PC-ledet i 11, det er da den der trygghetsnivået for å finne diamanter. Det er bare det som sitter i. Så jeg merket jo når oppdateringen kom, jeg husker ikke hvilken oppdatering vi snakker om engang, så da fikk vi endelig i11 som sikkert er mer naturlig og litt mer lik PC da, vet du. Det er spennende hule, må jeg si. Jeg må lage litt før jeg torcher seg. Jeg gjør bare sånn. Nå hører jeg en liten zombie. Det som er så deilig med headset er at da kan jeg endelig virkelig høre monster og sånn. Vanligvis så hører jeg ikke de så godt, for jeg har jo på lav lyd og sånt. Hallo, lille mann. Litt beleilig for meg da, han bare, boom, baby, så får jeg all denne greien ut av høyden. Så ja, det blir altså konkrete bygninger etterhvert. Jeg lurer på om det blir kanskje en eller annen merkelig bygning først. Hva har vi her, babies? Wow, jeg tror dette ble mer spennende enn det jeg hadde tenkt meg. For jeg fant en mineshaft, det jeg ikke har gjort i denne verden, faktisk. Jeg kan ikke huske, altså, da ville jeg vel hatt sånn der spindler, skal jeg være, de der cobweb, vil jeg tro, for jeg bruker jo alltid å samle på sånne. Jeg tror ikke jeg har funnet noen mineshaft i denne verden, rett og slett. Hadde han vært en zombie, ville jeg ikke, vet du. Neida, en vanlig zombie, men dette ble, som sagt, atskilt mer spennende enn det jeg hadde trodd. Så jeg tror det blir en mineshaft-episoden. Så får vi se hvor lang denne stakkars videoen kommer til å bli. Stakkars jeg, for at den bruker alltid dessverre å bli lengre enn det jeg hadde tenkt. For at ifølge mitt huet så går alt veldig kjapt. Og grunnen til at det der husbyggingen jeg gjorde går ikke kom med i noen som helst video, var at jeg tenkte jeg aldri å lage noen video på det. Jeg tenkte bare å bygge et hus til villagere. Og i dag så har jeg lagt merke til at de har ikke vært i de øverste etasjene, hvilket er veldig bra, for jeg hadde glemt 2 glassblokker, og hadde det gått opp dit, så hadde jeg alle som er pippet ut igjen, så det var jo egentlig ganske greit. Jeg tror jeg har funnet ut at villagere ikke er så veldig, veldig glad i øynene. For at ingen av de går opp til de øverste etasjene. De går så vidt opp til andre etasjen, mange ganger så bare går i trappen og så fort ned igjen. Merkelig folk, altså. Så, ja. Så jeg studerer jo rett som det er, ved å stirre på det, vet du, og det er jo sånn jeg finner ut av ting. Jeg har funnet ut mye bare ved å studere. Jeg studerer jo gjerne ting jeg er interessert i. Så her var det spennende. Kanskje jeg finnes muligheter da for å kunne finne spawners og sånn. Ja, jeg sier ikke nei takk til hverken iron eller de
rare her. Altså, Mainhalm, hva skal jeg kalle det, mitt sånn, nå skal jeg si, hva heter det på norsk, hovedhjemme, kan man si. Der funker ikke det der med Iron Golems. Jeg har helt gitt opp. Jeg har prøvd mange ganger å fikse problemet med niks. Aha, der hører jeg faktisk en sånn her zombie-villager. Spørsmålet er hvor. Hei, du skal ikke til deg, hvis. Problemet er at de aldri bruker de. Så da kan jeg dessverre ikke bruke han. Så hadde jeg kanskje lukket han i halveste omkring. Sånn. Jeg har liksom ingen planer å prøve å fange de riktig, riktig enda. Hvilket betyr at jeg har ikke laget han noe fangsthull og sånt til de enda. Og ikke brune han enda. Så. Men jeg kommer til å gjøre etter hvert da, for jeg kjenner meg. Jeg trenger selskap. Jeg elsker selskap, men i de seneste månedene, kanskje de to siste månedene, så har det bare blitt sånn at illusere er det beste selskapet jeg kan ha. Det er da jeg trives best. Det som er så gøy den dag i dag, takk for Nametags, jeg never sin jobb til deg, er jo at det er endelig loot i disse kassene, eller i disse sisten igjen. For at det har jo vært mange lange, lange perioder hvor det, nei, det har ikke vært noe loot i disse kistene da. Og det er jo ikke akkurat så gøy, ikke sant? Nå kommer jeg dessverre til å gjøre litt sånn og litt smash. Jeg gidder ikke å ta vare på bortsett fra dere gravling og gravlange. Dere kan følge koppelen hjem. Jeg tenkte ikke på at jeg har jo tross alt skjulkers. Og det sitter liksom fra gammelt av at jeg begynner å bli full for i inventoren. Og så er det på tide å kvitte sammen, og that's it. Men nå har jeg faktisk that good system. Det er derfor jeg ga bort resten av mine skylkebokser i gave til min venn, som er da en hyggelig venn å spille med, en jeg virkelig, virkelig stor på. Du vet, det er ikke mange man kanskje kan føle seg ordentlig avslappet når det gjelder å spille sammen med noen. Men dette er da altså en venn jeg virkelig føler meg avslappet med. Jeg vet jeg kan gjøre hva jeg vil uten å være redd for at jeg stjæler eller ødelegger eller dreper folket mitt. Og, ja, du vet, sånne ting. Hallo? Hvorfor hørte jeg som noen hadde gravd deg? Det er ikke noen him her, nei. Du må ikke skrømme koppene sånn, skjønner du. Du får helt hardt et tak, vet du. Så da er det at det er veldig hyggelig med en venn man virkelig kan føle at man kan stole på, da, vet du. Det er da det blir sånn hyggelig, koselig, kjempegøy spilling. Hvilket er det jeg har nå, for den vennen hadde jeg dessverre ikke like hyppig kontakt med før i tida. Det har vært litt sånn av og på i grunnen hele tiden. Så. Men nå har vi ganske god kontakt igjen, hvilket betyr veldig mye morsom spilling da, vet du. Så ja, og det er også grunnen til at jeg ga den ene eliteren til den, akkurat den vennen faktisk. For at jeg stod på, som sagt, og det var hyggelig å gi gaver. Så sånn er jeg. Altså jeg kan gi gaver til andre spillere også, men ja, det er mest for å være hyggelig. Og det, ja, jeg kan selvfølgelig gi diamanter til ja, andre venner som da er snille nok til at jeg kan ta med en verden som denne, for eksempel. Så da gjør jeg det. Jeg er bare sånn. Gi gaver, liksom. Så ja, bare hyggelig. Det var ganske spennende det her, ja. Ganske greit med Mineshaft. Spesielt når jeg kom på at jeg har ikke funnet Mineshaft i denne verden, hvilket er litt, oi, merkelig. Hei, ja. Sorry. Hei, sånne hoppsene faller av. Hva har vi her? Hva har vi her? Er det koppangene så lurer seg der nede i mørket? Kan vi gå ned og ta en titt? Er koppangene syntesene? Men ja, hun så noe. Det kan være det der synsbedraget, naturligvis. Vel, let's take a look. Det kan jo bare være more mineshaft, selvfølgelig. Men jeg syntes jeg sånn, så vi får se. Det kan være ikke av den shoten jeg ser. Ok, så det var bare. Ja, det er sikkert det. Merkte lyden jeg hørte når jeg var i skylkeboksen. Bare akkurat som om vi skulle grave den lyden der. Aha, det er ikke en hyggelig spawner. Uff, det er en sånn spawner. Ja, det er en sånn spawn. Da tenker jeg vi sier godnatt og takk for i dag, liksom. Don't look at me. For det var ikke sånn hyggelig besøk. Det var mer sånn, let's run.
veldig rart at den jobber fremdeles med gravel i det, altså. Jeg hadde tenkt å spise meg til lunsj. Ja. Åja, hva har vi her? Og bein og takk og lov. For akkurat de der, så er det ganske deilig altså med sånt. Akkurat så her foregår det litt mystiske ting under. Kanskje vi bare skal forlate. Så jeg ikke så veldig lykkelig for å møte sånne altså. It's diverse. Oh, hjelp! Altså, dere husker sikkert den korte videoen hvor jeg skulle bare ha meg litt gravel, og så ble jeg tvangsdyttet under den lavaen, slik at jeg virkelig holdt på å dø. Og jeg kom meg så vidt opp igjen, og jeg klarte jo å redde meg, men det kunne fort endt på en sånn måte at jeg mistet alt, ikke sant? Så, yes, graveling scares me. Og ja, således gjør vi jo også sand. Det hender jeg har like stort uheld der. Her er det bare gode saker. Det fine da med, ja, hva skal jeg si, med mineshaft, er at de gjerne har mye mer kål og gode saker, hvis man er heldig. Nå er jeg nede i 21, så jeg har ikke, det er ikke akkurat diamantnivå, men it's great anyway. Det er helt ok, likevel. Kan vi se, kan vi finne, er dette, it's a brain song, but what in the world are you? Skal vi teste han her, kompisen da? Du kan få ned med det der hvis du vil ha den. Men tror han gjør det? Nei, så han er dessverre ikke brukbar for meg. Med interesse. For å få senere så kommer jeg til å knerte med meg de her med sånne der kjør. Hvilket er ganske trivelig greie. Her ligger det altså, wow. Ting og tang. Let's take a look. Ah, ja, jeg synes det er spennende med mineshaftet, men det var jo en lang periode, som jeg sa i stedet, hvor man ikke fant ut og sånt, så da synes ikke jeg det var noe spennende med mineshaft, for det ga liksom ingenting tilbake. Men nå som vi har altså det lutegreiene igjen, så er det spennende igjen da, vet du. Det eneste den gangen da, var hvis man fant et par responders, og det kanskje var ved ens bosted. Ikke forrige verden, men forrige verden der igjen. Der var det jo så mye mineshafts i akkurat den verden, at det, liksom, hvor redden jeg gravde meg en sånn nesten, så brukte jeg det altså å finne mineshaft på hele det. Men ja, første gang jeg finner den i denne verden, altså, meget hyggelig. Altså, til å tenke på for ikke alt for lenge siden å avslutte denne verden, og uten å finne sånt her sted, så er det ganske greit da, jepp, så nå har jeg funnet den. Wow, hallo, jeg vil ikke drukne et lite hull, eller går den lengre ned, eller? Nei, det er ikke sånn der lure-greie, nei. Du vet, sånn som du kan falle her ned. Ok, så dette ble mineshaft-episoden, tenker jeg. Spennende det, ja. Babble. Bibli-babble-babble. Ok, jeg ønsker ikke å gå meg vilt på dette stedet heller, for ja, hva skal jeg si, jeg håper jeg finner igjen notatene mine på hjemme og sånt, for jeg klarte jo å rote bort mine viktigste notater, så dette er it's very intro. Spennende å se hva som skjer med meg, sånn. Forhåpentligvis da, så finner jeg veien hjem hvis det blir nødvendig. Jo, her ligger de og koser seg med gravel. Gravelingos. Aha. Oi, der ja. Hva har vi her? It's very good loot in the loot today. Luter vi til dag, så får vi loot her i morgen. Så. Luter meg der. Takk skal du ha. Det er godt mange trenger egentlig. Jeg tenkte ikke på det skal. Begge deler er gøy å ta av det. Her vet du, hey you, what are you? En vann. Aldri vært så glad for sin vann i spider. Hello, it's somebody home. No, it's just a scary place. Det er ikke noe som er skummelt med dette her. Bare at jeg har mineshaft. Det skjer. Altså, første gangen jeg opplevde å se en sånn mineshaft, så brukte jeg å si til de venner jeg spilte med, yes, det er helt utrolig fint dere har gjort der nede. Og jeg visste jo heller ikke at sånne ting som, hva heter det, stronghold, er en sånn naturlig Minecraft-ting. Jeg trodde jo alltid at folk hadde vært mega flinke til å grave og bygge det og det.
Da trodde jeg også at mineshaft var noe de hadde laget, så jeg skjønte ikke at de ikke kunne veien ut av hele greia. Så, men ja, selvfølgelig, den dag i dag vet man så mye mer. Skal vi se, velkommen til deg. Jeg har faktisk ikke laget noen toglinje i denne verden. Det er så jeg tenker pyttelitt på det, ikke veldig mye. Så det er derfor jeg tar med disse hjem nå. I tilfelle det blir noe mer av de planene. Hipp hurra for nytt bose, for det var veldig spennende. Også ekstra spennende at det er Flower Forest da. Det er jo så nydelig der, liksom. De blomstene og sånn. Det gir meg liksom virkelig lyst til å fortsette å spille i denne verden da. Så det er bare det at det var litt uplanlagt først, men i går så forstod jeg at Village var slett sikkert det siste prosjektet i denne verden slik jeg egentlig hadde tenkt. For da bygde jeg jo dette lille huset jeg bygde i går. Og når jeg var ferdig med det så kjente jeg at jeg har lyst til å gjøre mer i denne verden. So here we are today. Rett og slett. Oi. Og jeg er her i dag fremdeles i samme verden. Og jeg sa jo til min venn at ja, nå tenker jeg i disse dager snart på å starte en ny verden da, etter at jeg er ferdig med det prosjektet dere vet. Men som blir det ikke, så vi er still here. Ja, det var en liten merkelig hull, men du vet, Minecraft, it's weird sometimes. Aha, det var ikke noe sånn. Med mannskjapt akkurat det jeg satt med det her liksom interesting så å komme seg hjem selv om jeg gjør sånn en gang iblant du vet jeg er på følelsen at koppangen går seg vill som aldri før og som alltid it's a koppangen tinga it's a koppangen tinga yay ga vi se om jeg husker hvor vi kom ifra og så bryr man seg ikke om det jo for da da, hvis jeg hopper sånn som nå, så er jeg ikke sikkert at disse faktisk peker veien hjem, liksom. Så det er det. Jo, det gjorde jeg vist for at det her var et spesifikt sted. Og ikke det. Og der var det rett og slett ikke mer. Du må ikke skremme meg sånn, hvor enn du, stakkar, har gjort av deg. Er du her oppe? Du må ikke skremme meg sånn, koppang, sånn, det vet du. Nei. Ja. Sa du ja til det, for det hørtes jo litt sånn ut. I så fall, hvor er det? Hallo! Noen ganger så oppfører Minecraft seg pittelitt rart, ikke sant? Så, it's that weird water, don't ask me. Because koppen ikke vite. Og vet aldri noe. Lille venn, hvor står du? Aner du at jeg faktisk har ventet på deg? Det er derfor jeg fikser penger, faktisk. Det finnes ting jeg ser etter, ok? Hallo gutt, kan du bare babble litt oftere sånn at jeg hører hvor du er? Er det bare meg, eller har vandringtreides også begynt å prate stillere enn før? bare et inntrykk av det, ok? Jeg fant den ikke. Nei, ja, fant han ikke. Han er her, ja. Sier du det? Spørsmålet er du oppe eller nede, altså? Du er ikke nede, for da har jeg ikke snakket litt. Da er det litt grann synd, for jeg hadde tenkt å prate med deg. Ja, det var helt sant også det. Det var det her koppen kom fra. Ja, det er som han er opp eller nede. Ok, ja, du har jo, himmel og hav liksom. Kan vi, nei, for da, ja, ok, great. Står du, lille venn? Her, opp på en plass, for det hørtes nemlig litt sånn, så her var ikke noe den vegen, så. Men, hva med her da? Hva finner vi her? Ja, jeg så det iron-greiene, ok. Her var det ingen her med, men iron massevis. Oi, virkelig mye iron. Hadde vi ikke ekstra lager med sånne torches? Virkelig ikke. Nei, det er greit, for nå er nok kaol og blablabla, så nå gjør vi bare sånn. Da sier han altså ikke nei takk til Iron. For hvis jeg virkelig kom til å gjennomføre det der raide, hva skal jeg si, farmen, a la enkle koppangens bygnader, så kommer jeg til å trenge for ekkelig mye jern.
Som sagt, à la Koppangens meget easy-peasy. Ja, dere skjønner meg. Sånn. Hvis det skal farmer, så får det være easy-peasy, eller så niks, da lager jeg den ikke. Altså, jeg har jo prøvd på det en gang i tiden, og den gang i tiden så klarte jeg det kun fordi det mennesket jeg greide å lære av var så snill og hyggelig og grei å forklare gjennom hele prosessen akkurat hva de gjorde, og hvor mange blokker hit og dit de hadde. Det var sånn jeg lærte. Ellers så greier ikke jeg å lære å lage noen ny form, hvis de ikke sier det, for at det er veldig mange, de bare lager en, for eksempel en video eller en stream, men de liksom forklarer ikke den tørs gjennom hva de gjør, så da greier ikke jeg det. Og selvfølgelig noen prøver så godt de kan, men jeg bare griper ikke likevel. Så sånn er det. Så derfor blir det absolutt aldri som det er faen med. Men Raidfond hadde ikke jeg hatt noe imot. Og ville ikke gå meg vinn med. Og nå er du... Nei, det sånn som det hang en flagg i museet. Ja, kappen er jo. Kom det, skal jeg ikke si. Og jo bare bom, bam. Ja, nå hører jeg den vesle igjen. Kan du bare pappe videre, så jeg kan. Kanskje finne det. Er du kanskje her nede, du? Au! Akkurat! Hvorfor må du muligens stelle deg i sånne plasser? Oi, ja. Du var ikke her da? Nei? Du er der oppe i en plass. Ja, men jeg finner det ikke litt. Men jeg fant med Mineshaft, altså. Olala, det her er også en sånn da, a la... Hva skal jeg si, Minecraft-weirdly thing, hvor ting bare flyter i lufta. Hei. Hei, hoppsen, tralalala, hei. Fikk vi skoppangen litt. Ok, let me get you. Hello, jodli, jo, hei. Ingen heima, hei. Hverken de ene eller andre, her var jeg meget stille. Og så bare hører man et monster. Ok, let's go. Ja, nå begynte jeg nesten å bare... Og jeg bare... Åh, jeg glemte at han fattes der en plass. Det er flett. Ehe, koppangen er ehe. Glemsk, skjønner du. Jeg kan glemme ting like fort som jeg kom på det, ok? So, how the world did koppangen falling down? Synes det høres ut som du er her en plass? Åja, ok. Ja, kan ikke du bare... Vær så sne og be... Og plutselig her en plass. Ikke nysperipen. Er du oppe eller nede? Nå får du bæble, ok? Snakk. Du er kanskje ikke oppe. Nei. Neida, hallo Minecraft Scary Sounds, liksom. Det er vel ikke det, det er i hulelydene, tror jeg. Kan du bare bli videre hvor du er? Altså, han hjelper meg på en måte å finne ny mannskjeft, så han er ikke... Hei, jeg fant gutten. Hallo, hvorfor steller du deg på sånn der merkelig plass, da? Også så trangt. Kan jeg få lov til å snakke med henne, eller? Flytt. Hva har du tilbud? Ikke sånne trær jeg hadde tenkt å kjøpe deg dessverre. Jeg hadde gjort det. Jeg promisse. Jeg beklager, lille venn, men du hadde ikke sånne mørke trær som jeg hadde tenkt å kjøpe deg. Så, klagen, lille venn. Hadde du hatt disse, hadde jeg helt seriøst kjøpt sånne trær, altså. Ja, det er derfor jeg skaffer meg penger og sånt, altså, ja. Jep, det er greit, men ja, man finner en nytt sted, så det er ikke så dumt at det ikke gjør det nå. And that video, it's how long? Nei, jeg vet ikke, altså, men jeg er på følelsen at det er, wow, vi snakker snart om en time, sikkert. Jaha, og han er så smittsom, disse vandringtrærne, på meg, altså. Det blir nesten sånn selv. Oh my god, til det der. Kan vi tro over litt ting, så kappen ønsker ikke alt på jorda, altså. Jeg kan få litt av det her, kan jeg... Hva slags... Er du? Og du er en vanlig en. Takk. Du må ikke komme og skamme kappen på den måten, vet du. Det er sånn... Det funker ikke, altså. Jeg kan bare ikke høre på en snakkars koppongen, for hun er så skretten. Jeg er vist ikke engang skretten som en hest, jeg er bare skretten som en koppongen, tydeligvis. Nei. Ja.
how those these gravelingos feels today. Føler dere for kveningsulykker og drapsforsøk på meg, kanskje? Det kan nesten virke sånn, altså måten den der, ja, vi gjør det sakte bare for at vi skal treffe deg noen dag. Halla. Du er en vanlig en, så jeg er bare ikke interessert i deg, så let's go never home. Never ending home. Yes, let's have some fun. Koppang er litt sånn blandet språk, tydeligvis. Ja, hvis bare sånn, ja, bare beklager, men ja, sånn, ja. Plutselig har jeg, kanskje dag vi har pratet med folk som snakker engelsk, så er det meg der med en gang. Jeg hører deg nok. Skringle, skrange, skrange. Jeg er en eller annen sted i nærheten. Heldigvis da med alle denne XP-ene på taket nå, så klarte jeg å reparere armen min, for den holdt jeg på å miste dag, den holdt jeg på å miste i går. Den var liksom helt totalis dødis, men Kopangens flaks slår til igjen. Tenke seg til for mange ganger at jeg har uflaks og alt. Gevisjo. Oi, åssen er det dere jodler i dag egentlig? Hei. Ja, det er greit. Du kan bare gi vaffen meg. Meg. Du kan mange bare over hit. Tusen takk. Jeg var litt sånn snodig. Hei, au! Ja, ok, ja. Jeg trodde bare at... Hallo? Smatt ikke jeg jo. Noen ganger har sånn Minecraft. Noen ganger så er det litt treg i oppfattelsen. Det er ingen spawners, det er ingenting. Det kan hende at denne videoen blir langt ute i natta en plass, men trykker i hjørnet liksom. It's just a mineshaft. Jeg ser at den er gitt aktikken. Kappangen lov galt? Ja. Kappangen liker gul. Ja. Ikke noe... Dislimundus diamanter der, kanskje? Jeg vet ikke, jeg hadde ikke gått ned. Ok. Hey, let's take them home. Hvorfor kappangen ikke hvite? Men hun... Da... Tidligvis mer hjem. Siden jeg begynte på det, så why not? Men nå tror jeg den der inn med tåret mitt, den sprekker snart. Så jeg tror jeg er ganske lurt å smashe det inn i mine herlige vandrene, hatt jeg på å si. Disse herlige boksen som fungerer litt som kofferter, du vet. Bare kofferter. Meget herlig i sitt slag, ja. Mega herlig. Yeah. Oh, yeah. Give me more ores. Oh, yeah. Yeah. Og så var det det der. Neste koffert, takk. Koffert, jeg vet ikke hvorfor jeg kaller det kofferter. Just for the fun. It's blah, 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 it's... Hva skal jeg si? Okkupert andre ting. Så la oss gi de der igjen, og da kan jeg faktisk bare gjøre sånn. Og voila, vipsen, voila. Jeg har koppangen plass igjen, vet du. Yes. It's a good day. Det er en god dag for mining, tydeligvis. Jeg mener, det er spennende, det er fant. Yippie. Feil greie. Noen ganger når jeg går på planker og har headset på, så høres det ut som det går en villager baby her. Hvilket ikke gjør, altså. Bare noen ganger ser jeg sånn. Ja, så det finnes slapser her også. Slaps. Irriterende slapsing overalt. Slime. Der ser jeg det, den lille slime. Det var ikke stort mer spennende enn det faktisk da. Jeg tenker at jeg avslutter her, for jeg føler nå at det it's that long video again, you know. Så jeg kommer kanskje tilbake igjen den videodag som handler om mer av denne mindkjeften. Altså, jeg vet ikke hva pågående kommer til her noen gang, naturligvis, men jeg ønsker å si takk for det her og nå, i mitt nye bosted for nå. For Koppangen, hun liker å bosette seg våre her og der, for det er bare sånn jeg er. Så, ha det bra, de folkens. Ja.
Jeg vet, jeg ser jo rar ut. Ha det! Har vi ikke sånne... Altså, når man får frem de, har jeg sånne vink, vink. Det har jeg kanskje ikke, jo. Er ikke dette sånn wink, goodbye, ha det!